heter Lene, stortingskandidat, og jeg sier ja til vannskutere. Vi vil at du selv skal kunne velge hvilken skole du skal gå på. Vi vil at det skal bli billigere for deg å eie bil. Vi vil øke studiestøtten for å gi deg en bedre studiehverdag. Vi vil ha mer politi der du er. Vi vil ikke leke med dine skattepenger. Ønsker du også mer trygghet og valgfrihet i din hverdag? Da stemmer du Fremskrittspartiet den 9. september.